Vi må stanse invasjonen av asylsøkere, sier regjeringen i Storbritannia. I Danmark forhandles det nå om asylsenteret i Afrika. Og i Norge, hun som sitter klar i studio for å argumentere for denne type løsninger, kommer ikke fra det partiet du kanskje tenker på nå. The British people deserve to know which party is serious about stopping the invasion on our southern coast and which party is not. Refugees are welcome here. Disgusted. I feel so ashamed. That's the word. I feel ashamed. En demonstrant skammer seg over måten Storbritannia behandler asylsøkerne som nå kommer over den engelske kanalen. Innenriksministeren vil stoppe invasjonen. Gry Blekastad Almås, du er vår korrespondent i Storbritannia. God morgen. God morgen, ja. Hvordan er reaksjonene på at regjeringen beskriver det som skjer nå som en invasjon? Det har jo vært sterke reaksjoner på at innenriksministeren bruker militære uttrykk om mennesker på flukt og mennesker på forflytning. Men situasjonen hun beskriver er jo den at det har vært en dobling av migranter som kommer sjøveien til Storbritannia fra Frankrike i små gummibåter, en farlig overfart, og det har ført til en kollaps i mottakssystemet i Storbritannia, hvor man ikke har vært forberedt på det, og det kommer hundrevis hver eneste dag nå, så det er en vanskelig situasjon for britene. Og hva gjør da regjeringen med at det kommer så mange? Ulike ting. De har nettopp inngått en ny avtale med Frankrike om å øke bidragene, altså de økonomiske bidragene fra Storbritannia til Frankrike, for at Frankrike igjen skal øke patrulleringen på franske strender, slik at man skal stanse flere av disse overfartene. Og så er det en rekke andre tiltak, og det mest kontroversielle tiltaket her i Storbritannia har jo vært avtalen med Rwanda, som innebærer at Storbritannia betaler Rwanda for å ta imot og huse asylsøkere der og behandle asylsøknadene der, og dersom den blir innvilget, så får altså søkerne opphold i Rwanda og ikke i Storbritannia. Problemet med den avtalen var jo at da det første flyet sto klart i sommer for å sende asylsøkere til Rwanda, så ble det en rekke rettsaker hvor da til slutt menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg satte foten ned og stanset hele opplegget. Men den nåværende regjeringen i Storbritannia ønsker å videreføre den planen og prøver å løse de juridiske tingene her. Ja, i Danmark så sitter de nå og forhandler etter valget, hvor også dette er en del av det, asylmottak i Rwanda. Hvor kontroversiell er denne Rwanda-planen i Storbritannia? Den er absolutt kontroversiell. Det er jo menneskerettighetsgrupper og andre som mener at det ikke er et land som Storbritannia verdig å sende fra seg problemet. Men her er det lange, lange ventelister for å få behandlet asylsøknadene som kommer. De fleste av de som kommer over kanalen får innvilget asyl og er altså reelle flyktninger. Men i den siste tiden har det kommet stadig flere økonomiske migranter også. Og det er jo folk som da sannsynligvis ikke får innvilget opphold i Storbritannia. Men dette at asylsøkerne har måttet vente i årevis på å få bare søknadene sine behandlet, er et stort problem, og denne Rwanda-planen skulle jo være med på å avhjelpe det også. Og så er den nok ment som en avskrekking, et forsøk på å få folk til å revurdere sine planer om å ta turen til Storbritannia og flykte akkurat hit, for de er ikke ønsket her i utgangspunktet. Tusen takk for at du var med, Gry Blekastad Almås. Velkommen, Mari Holm Lønseth fra Høyre. Takk. Som avisa Vårt Land skrev, for første gang har Høyre på Stortinget foreslått å utrede asylmottak i utlandet i kjølvannet av et forslag fra Fremskrittspartiet. Hvorfor er det nødvendig? I verden i dag så er det 100 millioner mennesker som er på flukt, og jeg mener at vi i Norge har en forpliktelse til å finne ut hvordan vi kan hjelpe flest mulig av dem på en best mulig måte. Det er ganske store utfordringer med det asylsystemet vi har i dag. Det er sånn at man må legge ut på en lang, farefull ferd, ofte i hendene på menneskesmuglere, for å kunne søke asyl. Og det er noe som ikke nødvendigvis er humant eller bærekraftig. Og da mener jeg at et bredt internasjonalt samarbeid, hvor man utreder om man kan ha både asylsaksbehandling og asylmottak i utlandet, kan også være en løsning på mange av de utfordringene som asylsystemet i dag har.
hjelpe flest mulig. Du glemte den andre begrunnelsen som står på nettsidene til Høyre, at å hente mange flyktninger til Norge går ut over velferden til nordmenn. Jeg mener at det er selvfølgelig en grense for hvor mange flyktninger vi kan ta imot til Norge. Det er det selvfølgelig. Og derfor så må vi tenke på hvordan vi kan hjelpe på en best mulig måte. Når det er 100 millioner mennesker på flukt, så skal vi selvfølgelig også ta et ansvar med å ta imot flyktninger til Norge. Vi skal hjelpe i nærområdene. Men det vil ikke være bærekraftig hvis vi ikke også tenker nye løsninger på de store migrasjonsutfordringene som er i verden. Og da mener jeg at dette kan være en god løsning på nettopp det. Ok, dere vil utrede løsninger der asylsøkere må oppsøke et senter i utlandet, få søknaden behandlet der, og hvis Norge skal gi dem beskyttelse, så skal det, kan det skje i et annet land enn Norge. I hva slags land kan dette være aktuelt? Jeg tror ikke det er riktig å sitte her og peke på land. Dette er veldig viktig at blir utredet på en veldig grundig måte. For det første så må det selvfølgelig være i tråd med de folkerettslige og menneskerettslige forpliktelsene vi har. Så det landet som eventuelt skal inngås et samarbeid med, må jo også oppfylle de folkerettslige forpliktelsene. Og det er også viktig at man har en grundig prosess også med andre land. Jeg tror ikke det er realistisk at Norge alene for eksempel bidrar til det. Jeg tror det her bør være en del av et større internasjonalt samarbeid som kan også løse de store migrasjonsutfordringene. Kan det være et svært fattig land? Det må man komme tilbake til. Altså, jeg mener at det er viktig at det også hjelper til å bygge opp i nærområdene der de store konfliktene også i verden er, sånn at man også begrenser behovet for å legge ut på flukt. Det aller beste vil jo være at man unngår behovet for å nettopp legge på flukt. Hvis de rike Norge mener det er en belastning for velferdsstaten å hente flyktninger hit, som du var inne på i stad, hvordan tror du det er for et fattig land? Jeg mener jo at selvfølgelig at det må gjøres i samarbeid med de eventuelle landene som man må inngå et samarbeid med. Vi kjøper oss fri. Og jeg mener også at i ledd av det så må også Norge ta et ansvar for også å ta imot flyktninger hit, hjelp i nærområdene, men det her kan være en av de løsningene for å bidra til at de 100 millioner mennesker på flukt, jeg synes vi skal huske på det, at det er 100 millioner mennesker på flukt, og vi kan ikke bare tenke at Norge skal ta imot flyktninger hit for å løse de utfordringene. Vi må faktisk også tørre å tenke litt nytt og litt større for å kunne løse de utfordringene for de menneskene. FRP har foreslått Rwanda i Afrika. Er det aktuelt for Høyre? Jeg mener at det må være en del av en større utredning. Det å sitte i Stortinget og peke på enkeltland uten å ha vurdert et samarbeid med ulike land, det tror jeg ikke er hensiktsmessig. Kan Norge samarbeide om dette med land som systematisk bryter menneskerettighetene? Det må også utredes, for at man må jo sikres at de forpliktelsene som... Altså, vi har en forpliktelse for å ivareta rettighetene til de menneskene som legger på flukt. Så hvis den rettssikkerheten er ivaretatt, så gjør det ikke noe med at det er et land som ellers bryter menneskerettighetene over en lav sko, som Rwanda gjør? Det må man også se på hvordan man ivaretar. Det som er viktig for meg, er at selvfølgelig rettighetene til den enkelte flyktningen må ivaretas. Det er viktigere enn at menneskerettighetene opprettholdes i det landet dere samarbeider med. Hvis det er noe som ikke er aktuelt på grunn av at man for eksempel bryter menneskerettighetene, så må man også ta en annen runde på det. Grete Wold fra SV, velkommen. Tusen takk. Hva tenker du om at Høyre nå for første gang foreslår å utrede asylsenteret og bosetting utenfor Norge? Det er veldig spesielt, og det er også ganske skremmende at Høyre nå også følger etter FRP i den politikken som de jo har ønsket å føre i veldig, veldig mange år. Det er ikke veldig lenge siden Høyre var veldig tydelig på at dette er ikke hverken løsningen eller veien å gå i den situasjonen som vi er i nå. Og det at man også nå sier at man skal utrede og bruke mye energi på å klare å finne flest mulig veier unna menneskerettighetene, unna asylinstituttet, unna alle internasjonale forpliktelser, og bruke kapasitet på å faktisk utrede hvordan vi kan betale oss ut av den situasjonen som verden nå står i, det synes jeg er ganske skremmende. Hvordan er det som skjer i dag med folk som drukner og lider på flukt mer humant og etisk enn det Holm Lønseth foreslår her? Det er overhovedet ikke humant og etisk at mennesker drukner, men det er heller ikke humant og etisk å sørge for at de ikke kan legge til land, at mennesker drukner i Middelhavet. Vi går en kald og hard vinter i møte. Da blir spørsmålet, hva er SVs løsning på dette? Løsningen er å følge det vi allerede har blitt enige om, og inngå, der er vi enige med Høyre, internasjonale forpliktelser, det å samarbeide. Hvordan fungerer det? Det fungerer ikke så godt fordi vi følger det ikke. Vi bruker all energi. Og hva er SVs løsning da? Løsningen er at vi skal ta imot de flyktningene som FN ber oss om. Vi skal legge til rette for at man har muligheten til å komme i land. Vi skal redde mennesker som holder på å drukne i Middelhavet. Vi skal sørge for at flyktningeleirer i Hellas og i Italia faktisk får nødvendig hjelp, og vi skal ta vår del av ansvaret i Europa. Vi skal ikke betale oss ut av dette og la de landene som faktisk både kan bryte menneskerettigheten, men også er i økonomisk situasjon hvor de er villige til å gjøre dette. Det er en uetisk måte å løse denne utfordringen på.
det her, det å ta imot et par tusen flere flyktninger til Norge, det løser ikke de store utfordringene for de 100 millioner menneskene som på flukt. Og jeg synes det litt bekymringsfullt egentlig at man ikke tør å, en gang å utrede eller å tenke nytt for å kunne hjelpe så mange flere. Dette handler ikke om å betale seg ut av, tvert imot. Dette handler om å finne en løsning for at vi kan hjelpe enda flere på en enda bedre måte. Og her synes jeg det virker som om SV egentlig har bestemt seg lenge før at det eneste som vil hjelpe på denne situasjonen, det er å ta imot et par tusen ekstra flyktninger til Norge. Men realiteten er ikke sånn. Realiteten er at det er et stort globalt problem som trenger også globale utfordringer, og vi må ha tiltak som begrenser behovet for å legge på reise i hendene på kyniske menneskesmuglere over Middelhavet. Da synes jeg heller at vi skal utrede her, velge å tenke nytt, fremfor å sitte og tenke at det vi har gjort i mange, mange år, det fungerer fortsatt. Det vil ikke løse problemet om Norge tar imot 2000 nye flyktninger. Det vil være en av veldig, veldig mange brikker som vi er nødt til å se på sammen. Vi kan ikke fortsette å tro at vi skal løse problemet med, og som Høyres tidligere, eller Høyres partileder også sier, dumpe mennesker i land som de ikke har noen tilhørighet til. Det vil i hvert fall ikke løse noen som helst problemer. Og mennesker kommer til å legge på flukt. Hvis man hadde hatt tro på at push and pull-effekten faktisk fungerte, hvis vi trodde at vi kunne skremme mennesker fra å flykte, så hadde vi ikke hatt overfylte flyktningeleire sør i Europa. Da hadde vi ikke hatt mennesker som drukna i Middelhavet. Mennesker flykter fra noe. Dette er mennesker som ber om hjelp, som ber om vår beskyttelse, og da må vi nettopp hegne om menneskerettighetene, asylinstituttet, flyktningkonvensjonen, og så må vi i fellesskap finne muligheter for de menneskene som nå desperat er på flukt. Det handler ikke om å skremme noen fra å legge på flukt. Det handler om at vi må erkjenne at de 100 millioner menneskene som på flukt må hjelpes på en bedre måte enn vi gjør i dag. Dagens asylsystem, det gjør at folk må legge på lange reiser, sette livet sitt i fare, og mange av dem også betaler mye for det. De bruker også alle pengene sine. Det gjør at det er veldig mange med et veldig stort beskyttelsesbehov rundt omkring i verden, som ikke får den beskyttelsen. Hvis vi hadde hatt en bedre mulighet til å avklare deres beskyttelsesbehov på et tidligere tidspunkt, kanskje før de også fikk beskyttelse, så kunne vi både ha hjulpet flere, og vi kunne ha hjulpet flere av dem som vi i dag ikke klarer å hjelpe, for at asylsystemet krever at man legger ut på en lang, farefull og veldig dyr ferd. Når SV mener at det er viktig at Norge hjelper folk på flukt, og så tar dem hit, og regjeringen har foreslått å kutte i antall kvoteflyktninger vi henter til Norge til 2000 neste år. SV sitter jo nå og forhandler med regjeringen om statsbudsjettet som styrer dette tallet. SVs forhandlingsleder Knag Fylkesnes har sagt at de tre viktigste sakene å få gjennomslag for er omfordeling i Norge, klima og bistand. Hvorfor er penger til nordmenn som sliter med strømregninga viktigere enn å ta imot flere flyktninger? Det blir en avsporing å sette de gruppene opp imot hverandre. Det er det dere gjør når dere prioriterer tre saker og flyktninger ikke er med, da gjør dere nettopp det. Vi sitter med en meget begrenset forhandlingskapital, og da er det viktig for oss å få opp saker som vi tenker også er mulig å få gjennomslag for. Og dere har gitt opp flyktninger? Vi har på ingen måte gitt opp hverken bistandsbudsjett eller flyktningpolitikken eller kvoteflyktninger på noen som helst måte. Men hva skjer når dere ikke har det som prioriterte saker? Vi har en mye lengre liste enn de tre som du har der. Ja, men det er det viktigste, og dere er 7% store. Vi skal selvfølgelig legge flere ting på bordet når vi skal forhandle med regjeringen. Og her handler det faktisk om et holdningsspørsmål på hvilken politikk vi ønsker å utvikle for landet fremover. Og da er det de små brikkene som faktisk viser hvordan vi ønsker å ta imot mennesker som kommer til opp. Vi må ikke oppkonstruere et problem om at vi står overfor en invasjon av asylsøkere i Norge. Dette er faktisk ikke et stort problem. Vi må nå hegne om de internasjonale rettighetene og de forpliktelsene vi faktisk har. Og dette handler om penger, ja, men det handler også om holdninger, og det handler om hvor vi skal bruke utredningskapasiteten for. Men også SV har nordmenn på topp i sin prioriteringsliste. Hva håper du kommer ut av disse forhandlingene om statsbudsjettet som gjelder flyktninger? Nei, jeg håper jo at man fortsatt vil legge vekt på at man kunne hjelpe flest mulig. Jeg ville jo håpet at regjeringspartiene og SV ville tenke litt nytt for hvordan man kunne hjelpe flest mulig mennesker. Det er jeg dessverre bekymret for at de ikke vil gjøre. De er heller kategorisk opptatt av å si at vi skal gjøre ting som vi har gjort det før, heller enn å tenke nytt. Det vil ikke løse verdens flyktningeproblematikk at man inngår en avtale med et regime i et land som skal ta imot flyktninger fra verden. Det må Norge ta ansvar for selv. Ok, tusen takk for debatten. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.